I det vesle landet ved bekken var det tre små hus, to håler og en bekk. I den største håla opp for skogen og nærmest fjellet bodde hålesnusken med all veden sin. Han samla på ved og sparte på ved, og han føysa aldri bort tida med føyseskap av noko slag. I huset rett nedom skogen, på andre sida av bekken, bodde dustefjerten og andungen. Dustefjerten elska å kaste ploppesteiner i vatnet. Andungen samla på små, stilige ting og store, luftige spørsmål. Av små, stilige ting hadde andungen til nå samla to stykker. Én, et konglefrøskall. To, en eggeskallbit fra det egget han sjøl var kommet ut av. Disse to stilige tinga hadde han i det vesle puddingskrinet sitt. Av store, luftige spørsmål hadde han mange. Her er tre av dei. Ein. Hvor var jeg før jeg kom inn i det egget jeg kom ut av? To. Heng månen i løse lufta? Tre. Hvor kjem alle spørsmåla fra? På same sida av bekken, litt høgare oppe i bakkane, låg håla til kavringreven. Der budde han saman med deigen og gullfisken sin. Kavringreven var bakaren i landet. Ingen stader lukta det så godt som hos han. Oktava budde på same sida av bekken som hålesnusken. Hun brydde seg om mykje. Mest av alt brydde hun seg om å halde hjarta i det vesle landet mjuke og varme. I det siste huset, et lite stykke fra Oktava sitt, bodde Bollefisen. Han gikk alltid i våte sko, og same kva humør han var i, så var det et slags bollefishumør. Langt inne i skogen, på en stor, mørk stein, lå berghøna. Det var den eneste berghøna i hele landet. Hun hadde himmelen til tak både natt og dag. Ingen hadde noen gang hørt at hun var mørkredd. Hun lå og helt den store, mørke steinen lunka hele vinteren igjennom. Hun måtte veta noe de andre ikke visste, siden hun kunne leve slik. Derfor gikk de alltid til berghøna for å be om råd dersom det dukka opp problem av aller største sort. Sommeren hadde nett kommet. Han var fersk og fin og rund og god. Det var sommernetter, sommerklær, sommerregn, sommerblomar, sommerpudding, sommersøvn og berre sommer og sommer alt saman. Først var sommeren kjølig. Ein morgon hadde det endåtil dryst ned noko sommersnø. Det kvite pudderet smelta fort i sommersola, og sidan snakka ingen meir om det. De fleste i det vesle landet drev på med sine ørsmå sommerting. Men Bollefisen, stakkar, han sto i det støvete, skeive huset sitt og var i et elendig bollefishumør. Når han endelig var blitt vant med å være vintertrist, hadde våren kommet. Da skulle ein plutselig være glad, bare fordi sola lokka fram nokre elendige spirer. Var det noka sak å være ei spire? Bare ligge dau i molda hele vinteren og først gidde å stå opp når sola smelta vekk snøen? Var det noka sak? Tenk på meg, tenkte Bollefisen. Jeg må gå her og bløme hele året, jeg. I den djupaste snøen må jeg gå og bløme. Hadde jeg vært ei spire, skulle jeg kanskje vært glad, jeg òg. Jeg er ikke noen spire, jeg er Bollefisen.
den eneste bollefisen i hele verden til sammen. Slike tanker hadde han tenkt om våren, og da han akkurat så vidt hadde sletet seg til å komme i vårhumør, blei alt verre. Det blei sommer. Da var det ikke nok å være litt blid av og til. Da måtte en stråle fra morgen til kveld. Bollefisen strålte ikke. Han var sliten etter arbeidet med å være vårblid.